Startet livets jag. Hun är 18 år idag. Vad händer nu? Vad ska hun bli? Nå ifrån skolan ska hun vara fri. Nå har hun samlat sina vänner till ett lag. Var vi to alltid sammen. Da hun var bare 12, da slukket vennskapsflammen. Nå hun 18, hun det søteste som finnes. Mitt hjerte brenner, og blomster jeg sender. For i dag vi gode venner. Så blir det kveld, og hun går til ro. Hun drømmer om et sted der hun kan sette bo. En liten kvinne som har startet livets jag. Hun